Hallo alle sammen, Epic Affaya her. Au. Dårlig start. Og jeg har med meg han. Captain Dinita. Ja, i dag spiller vi Trackmania online, faktisk. Ok, bare start på nytt igjen. Hvordan ligger du an? Vi har nettopp begynt her nå. Jeg ligger veldig dårlig an. Er dette en bane noen har laget, eller noe sånt? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er som skjer nå. Jeg tror det har med litt med at jeg filmer online, at det går litt tregt på meg nå. Men, ja, jeg tror det er noen som har laget den selv. Det virker så, for jeg har aldri vært borte i denne banen før. Ikke heller. Og jeg får en... jeg får en veldig dårlig runde der nå. Hvem er det som leder nå, da? Jeg vet ikke. Hva er vi med å ha femteplassen? Ok, så du ligger på femte. Så i dag spiller vi Trackmania! Ja, av alle ting. Jeg kom opp at jeg ligger på andreplass. Bra for deg, da. Ja, wow. Ja, det er veldig bra for meg, faktisk. Så du ligger på en femteplass. Sorry, altså, men det er litt dårlig. Ja, men jeg geeker ikke sånn som du vet. Jeg geeker ikke. Jo, det gjør du vel. Jeg ser at du spiller dag og natt dette her nå. Nei, jeg spiller ikke dag og natt. Shush. Jo. Det er ikke min sin feil at det er så god. Har du kun greid det på sitten? Virkelig? Ja, men som jeg sier, jeg geeker ikke sånn som du. I don't geek. Så vi har tenkt dermed da å spille online. Akkurat nå så spiller vi noe sånn tidsgreie. Så jeg vet ikke helt hva det betyr, men... det ser ut som vi drar kjøre på tid, hvis dere ser klokka så går... Jeg ser en klokke der nå, så vi har 1 minutt og 50 minutter på å slå ledertida. Så det betyr at Svein har da 1 minutt og 40 sekunder nå på å slå min tid. Siden det er så leder. Av oss to. Er det du som leder? Nei, av oss to. Ja. Altså, det har ikke noen betydning om hvem det er egentlig leder. Hvis den Iniesta 1, 2, 3 ser på, gratulerer, du leder akkurat nå foran meg. Ja, det skal ikke mye til. Au, og så greier jeg å krasje. Hvordan greier jeg å krasje der, da? Jeg slo meg akkurat på 100. Du slo deg selv med 100? Ja. Ja, du er faktisk... Du har 15.79, jeg har 15.04. Hvordan var det? Der tok meg respawn, ja. Der, ja. Der er jeg tilbake. Sorry for den. Kom igjen. Jeg har 27-26 sekunder på meg på å slå den tida. Jeg har ikke lyst på andreplassen. Jeg skal ha førsteplass. Hva du tror? Skal du det, altså? Hva du tror? Nei, kanskje du klarer det. Får bare vente og se. Er det noe rekker ikke, da? Vent et, kamer. Nei, jeg greier ikke det. Men det ser ut som jeg ender da på en andre plass da, på den første banen. Og dette var da første banen. Vi kom da 1 minutt. Vi kom 1 minutt for sent inn i gamet. Men det vil da si at hver bane det gir oss... hver bane bare i 5 minutt. Så vi har tenkt å spille 3 baner, så det beste av 3. Så jeg leder 1-0 over det nå. Hva du tror om det? Ja, det var nå bare supert. Ok, jeg virkelig bare skal kjøre rett på dem. Gjør det, du? Ja, jeg vet ikke hvordan denne banen er. Nei, det gjør ikke det. Så jeg sier, du geeker det mer av meg, så... Nei! Så kommer det opp sånn ting. Ok, ja. Der er det. Yay! Hva er dette her for noe, da? Jeg forstår ingenting. Ikke heller. Ok.
Jeg forstod ikke denne barna, men... Det må jo være... Hvor mål er det? Kom an. Rekorden er i hvert fall på 1.24. Jeg tror det er... Greit, du kom i mål, ikke sant? Gjorde jeg. Eller gjorde jeg? Åh, jeg ser hva man skal gjøre. Ja, jeg vet sånn cirka hva jeg skal gjøre da, men jeg har rotet meg borte nå. Har du? Ja. Nei, nå begynner jeg å bli forvirret. Sånn, nei! Dette var ikke det man skulle gjøre. Jeg lurer på... Nei, jeg tror jeg finner det ute nå. Hva da? Har du kommet i mål? Sånn. Også sånn. Skal vi se. Nå skal jeg i mål. Ja, jeg kom i mål! Hvordan kom du i mål da? For jeg skjønte opplegget. Hva er opplegget da? Tror du jeg skal si det til deg? Ja. Nei! Hvor finner du det altså? Ok. Au. Den er greit. Yeah. Så da bare følger din bil her da? Ja, da det gjør som du vil. Ok, da kjører vi sånn. Hva? Skal man inn... Skal man utenfor denne tingen? Virkelig? Er det det man skal? Hemmelig! I hvert fall så fortsetter vi. Kan slå tida med nå. Åh! Det er det! Det var veldig smart av det. Så da blir det... Åh, så er det sånn man gjør det. Åh, så er det sånn det. Ok, jeg er på tredje plass nå, på 56 sekunder. Det var ikke bra med, så nå skal jeg ta og kjøre på her. Gjør det. Men, det som er så dumt for det er jo at jeg har funnet en raskere mot. Åh, jeg klarte det på 25! Gjorde du? Ja. Oh my gosh, nice. Jeg har funnet hvordan du gjør det, Jeg skal inn og knuse det nå. Gjør du veldig rett i, kanskje? Så er det samme hva checkpoint man egentlig tar? Ja. Åh, jeg er på andre plass! Yes! Come on! Nå vet jeg hva jeg skal gjøre her nå, Åh, nå er jeg 23. Og jeg må faktisk nesten... Hvor lenge er det denne var da? Åh, 1 minutt og snart 10 sekunder. Har du 23? Ja. Skal vi se da om jeg greier å slå den. Åh, 24! Åh, jeg fikk den på 24, det er jo nært det da, men det er liksom ikke de 10. Nei, men det er... Så dette er veldig dumt for alle dere som heier på meg nå. Dette ser ikke ut til å gå min vei helt annet, men jeg må bare kjøre på nå. Så, åh, yes, nå fikk jeg en... Ok, jeg ligger... Ja. Jeg slo meg med en 100-del. Men det var ikke bra nok. Oi. Nei. Men jeg leder jo... Vi ligger ganske snart foran det andre da, men... Så da blir alt av... Yes, jeg vant! What? Gjorde du? Ja. Det gjorde jeg. Nei! Yay! Jeg fikk igjen en andre plass. Åh! Yes! Åh, nå ble jeg glad innvendig, altså. Åh, nei!
for alle som heier på meg nå, min feil at vi ikke greide det, men vi har fortsatt ei barn igjen, og dine barna skal knuse det på. Ja, det gjør du, vent litt, det gjør ikke du rett det. Oh my gosh. Og, hva er dette her for noe nå? Jeg har ikke peiling. Det er så mye rart vi spiller nå fordi at jeg vet ikke hva vi spiller lenge. Ikke heller, det er visst nok 17 sekunder, så er rekorden på dine barna, så det skal visst nok være muligheter å gjøre det på 17 sekunder. Forvirrende allerede. Oh my god. Det ser veldig konsentrert seg, da. Ok, så skal vi se. Skal vi kjøre bortover hit? Og da er jeg igjen tilbake. Jeg blir veldig mye avbrutt i dag i Helgemetrix. Ja, da. Det er liksom litt sånn urettferdig at jeg blir avbrutt så mye. For det gir jo deg en mulighet til å fortsette å knuse negativt. Men... Nei, jeg krasjet, men jeg ligger fortsatt. Jeg ligger på en andre plass. Og jeg går i mål på en tredje. Ai, ai, ai. Skal vi se. Ok, nå skal jeg knuse det, altså. Nå skal jeg knuse det. Det er de korte barna vi kjører. Noe som er flott for deg som ser på grunn av hvis vi kjører så korte barna, så betyr det bare en ting. At jeg kommer til å knuse Andromita. Ja, dette er jo siste gang igjen, da. Og der var jeg i mål. Fortsatt på en tredje plass. Jeg er veldig nært tida di, da. Så det ser ut som egentlig det bare er du og en person. Yes! Jeg slo meg selv igjen. Gjorde du det? Ærlig. Ja. Slo meg selv med 30. Nei, jeg måtte starte på nytt igjen. Jeg bomma. Alle folkens, dette her nå. Jeg vil gjøre sånn som alle Fire Knights blir glad her nå. Kom igjen. Jeg kan slå meg selv igjen. Det gjorde jeg ikke akkurat. Ok. Alle som heier på meg er Fire Knights, og alle som heier på Dimitar er Dimitar Knots. Ok. Eller, ok, sorry da. Dimitar Noobs. Nei, det er bare tullet. Dimitar Knots. Det hørtes mye stiligere ut, og yes! Jeg ligger på andre! jeg knuste tida di! Ja, men husk det lenge igjen! Ja, vi har 2,5 minutter på det å knuse med. Neida, jeg vet ikke hva Dimitar kaller de som er på han, men alle som er på meg er Fire Knots. Ja, jeg må ha tid til å tenke på det. Hvis noen har noen forslag, kommenter det under kommentarfeltet. Ja da, kommenter det. Hva skal man bli kalt hvis man heier på en Epic Fire? Hva skal man bli kalt for å heie på en Dimitar? Og hva er det man vil bli kalt hvis man heier på begge to? Ok, så har du greid å slå tida mi igjen, er du? Det er bare på siste svingen jeg svikta veldig. Ellers kunne jeg slått meg selv noe grunnig, og... For jeg kunne låge det her på 19 og noe, hvis ikke jeg hadde krasjet sånn på siste sving. Kunne du? Men det hadde jeg kunne også låget på 19. Jeg er faktisk på... Jeg er et hundredel bak 20 blanke. Ja! Ja! Nei! Nei! Se hva F10 jeg fikk da, når jeg blir oppdatert snart. Hva tid du fikk? Ser du tida? Nei. 1945. Jeg fikk 1975. Oi, hvordan greide du det da? Nei, jeg vet ikke. Konkurranseinstinkt. Nei, jeg har bare 1 minutt på meg. Nei! Du må ikke stresse nå. Denne her nå blir aldri lagt ut om jeg faktisk taper mot det. Det er bra at jeg filmer da. Dammit. Så jeg tenkte at jeg skulle gjøre dette i tilfelle noe sånt ville skje. Really? Nå tror jeg at vi ikke... Dammit. Så alt kommer ut, det er noe da. Uansett, hvis det ikke blir tatt med din stemme, så skal jeg bare skrive ned alt jeg husker ikke. Nei. Jeg har bare 37 sekunder på meg. Kom igjen, Epic. Kom igjen. Nå vi skal ha dramatisk musikk. Hva begynner du å vinne? No way.
Åh, oh, jeg klarte ikke å slå meg selv noe. Ok, ditt er siste sjansen. Ditt er siste sjansen. Og jeg ligger foran det. Nei! Åh, nei! Åh, nei, du vant. Jeg vant. Jeg vinner. Nei! Yay! Yay! Urettferdig! Det vi tar her, dere er smarte med å heie på meg også. Nei, det er ikke det. Men jeg håper dere bitter. Likte denne her noen konkurranseversjonen av Helg med Epics. Så til neste gang, Epic er feia. Og vinner Dimitar. Kan vi bare få lov å kjøre dine barna også? Nei, ja, nei. Men... Glem det. Ok, du vant. Så til neste gang, Epic er feia. Vinner Dimitar. Over og ut. Ha det. Hvorfor greier du ikke å slå det?